Kanonene på Navarone av Alistair MacLean. I 1943 står 1200 soldater overfor et tilintetgjørende tysk angrep. Kanonene på Navarone må sprenges, og fem utvalgte menn får det umulige sabotasjeoppdraget. De må ta seg i land på øya Navarone, som ligger utenfor kysten av Tyrkia, og uskadeliggjøre kanonene. Nå er tiden inne til å ta tilbake øya. Romanen er en frittstående fortsettelse i styrketid fra Navarone. For å lese mer om boken, klikk linken under.